Because people, when they hear Israel and they think Israel, For når folk hører om Israel og de tenker på Israel, they think of a conflict. They think of bombs. They think tenker de på bomber, da tenker de på konflikten. of barbed wire. Da tenker de på piggtråd, Of suffering people, of bullets. kuler og lidende barn. And no matter what you do, in uansett terms hva of du gjør, explaining where the origins of this perception come from, uansett and hvordan du who is right and who is wrong, forklarer bakgrunnen for konflikten, og hvem som har rett og hvem som har feil, somehow if people can't break through this mental image hvis ikke folk kan bryte gjennom det her mentale bildet, to see the reality of our og lives se realiteten av våre liv, and what kind of a culture and a society, og hvilken kultur og hvilket samfunn vi a har. beautiful culture and society, En vakker kultur, et vakkert samfunn, which is in the process of working hard to save our planet. som en prosess med å jobbe hardt for å berge denne planeten. Without this kind of advocacy, of messaging, I think we will not reach our full potential. Så hvis ikke vi kan være flink nok til å få fram dette budskapet, så tror jeg ikke vi kan nå vårt fulle potensial Of the work that we have. I det arbeidet vi har. So, I've been here in Norway as a guest of the ambassador and his wife, Eleanor, Jeg har vært her nå i Norge, vært en gjest av ambassadøren og Elinor, to talk about Israel's innovation culture. for å snakke om den israelske innovasjonskulturen. You know now that Israel leads the world together with the United States Dere vet at Israel in er innovation and verdensleder. startups. Israel er verdensleder sammen med USA i innovasjon og i startup, altså oppstartsselskap. If you look around the world today and you say, where is the next technology or the next cool thing going to come from? Hvis du ser deg omkring i verden og spør hvor kommer det neste kule tingene ifra, It's going to come from Silicon Valley near San så Francisco kommer det til å komme enten fra Silicon Valley i San Francisco, and Silicon Wadi in Israel. eller Silicon Valley i Israel. Okay, in other words, literally the world is bipolar in this way Verden er litt sånn bipolar sånn. between the two great powers Midt mellom de to store de to store supermaktene in innovation who are working together. som jobber sammen innen innovasjon. And that's what I've been talking about, is how this partnership works. Today, for Og det er example, dette jeg snakker om nå, hvordan dette partnerskapet fungerer. I dag, for eksempel, yeah, I'm going to go here. Let's get this up and running. Can we get this to... I don't speak Norwegian, so if we could get a slideshow here. You know what? I see the slideshow there. Okay. So all of these companies alle disse selskapene, are American companies. alle disse selskapene her er amerikanske selskap. Big companies that you use their products every day in your life. Store selskap, og du bruker sannsynligvis disse produktene hver dag i ditt liv. Except how many of you know that the chip that's in this computer or in your computer at home from Intel, Hvor mange av dere vet at den chipen som finnes inni denne PC-en her, eller PC-en som du har hjemme, fra Intel, whose name is Centrino or Pentium, navnet sitt er Centrion eller Pentium, its real name in Hebrew is Merom or Banyas. det hebraiske navnet er Merom, Or Banyas. Banyas. These are its first name. The chips were designed in Israel. Disse chipsene var designet i Israel. Okay, 8,000 employees worked for Intel doing chip design. Det er 8,000 ansatte i Intel, bare i Israel, som jobber med So chipdesign. much activity goes on for Intel in Israel Så mye aktivitet skjer hos that, Intel i that their Israel. advertising slogan should be Israel inside. Slagordet burde vært Israel inside. Okay, it's just that important. But not just Intel, it's Cisco Systems, which is the company that powers the internet. Cisco System, det er selskapet som gir kraften til internett. Just made their 13th purchase of an Israeli company. De har nettopp gjort sitt 13. oppkjøp av et israelsk selskap. They spent $5 billion De har brukt $5 milliarder to buy Jerusalem's largest employer of high-tech workers. for å kjøpe Jerusalems største arbeidsgiver av høyteknologiarbeidere. This is a very interesting story because the company, which was called NDS, or News Datacom Systems. Dette er en veldig interessant historie. Det er selskapet som ble kalt for NDS. Yes, News Datacom. Ja, nyheter, daglige nyheter.
was built at a university called Machon Lev, or the Jerusalem College of Technology, Det kommer fra Jerusalem College of Technology, which is an unusual institution som en usedvanlig institusjon. because in the morning you study Talmud, For på morgenen så studerer de Talmud, you study traditional Jewish Also- religious text, tradisjonelle jødiske tekster, and then in the afternoon you learn to write software code. og på ettermiddagen så lærer du deg å skrive programvarekode. Now, these people came from this group and they built a technology to control access to satellite Ja, transmissions. de som kom fra denne gruppa her, de har bygd teknologi for å kontrollere tilgang til satellitteknologi. It was called conditional access. Det heter altså alminnelig tilgang. Yes, conditional access. And this technology became critical to a very interesting businessman named Rupert Murdoch, Og den teknologien ble svært interessant for en kjent businessmann som heter Rupert Murdoch. who decided that he needed this technology to power his worldwide satellite TV Han fant ut at empire. han trengte denne teknologien for å gi kraft til hans verdensvide satellitter. So in 1992, he bought this company from these 15 Talmud students, computer programmers, Så tidlig på 90-tallet kjøpte han da dette selskapet fra disse, var det 15? and he paid $15 million, $1 million per head. Fair price. Han betalte $15 millioner for det, $1 million per hode. Okay, now, those people who I know, they're my friends, were ecstatic, we're happy. This was a great event, Vennene mine som har kjent, de ble jo ekstatiske og lykkelige over det her. De sa at dette var en stor hendelse. except Rupert got happier Bare at Rupert Murdoch, han ble jo enda lykkeligere. because 20 years later, For 20 år senere, he sold that company for $5 billion. han solgte han det selskapet for $5 milliarder. But what's incredible about it is that today it employs in Og Jerusalem det som er utrolig, i 1,500 people. dag er det 1500 ansatte i Jerusalem i det selskapet. So you can see the growth in 20 years from 15 employees Så du kan se to den 1,500. veksten på 20 år, fra 15 til 1500 ansatte. This is the power of our technology revolution. Dette er kraften i vår teknologirevolusjon. And it's not just Rupert Murdoch or Og Microsoft det er ikke bare or Rupert Murdoch, Facebook eller or Microsoft, IBM eller or Google Facebook, eller IBM, eller Google, or Mr. Warren Buffett from Berkshire Hathaway, eller Warren Buffett fra Berkshire Hathaway, who made his first major investment outside of the US in som Israel. nettopp har gjort sin største viktige investering utenfor USA. These are all companies that have been buying Israeli companies. There are 300 multinationals now that have moved into Israel. Det er altså over 300 multinasjonale selskap som nå har flyttet inn til Israel. And what they're doing is they are sourcing the products which you and I use every day of our Og lives. det de gjør, er at de fremskaffer de produkter som jeg og du bruker hver dag i våre liv. And so whether it's this little disk which we used now, Så vi snakker om den lille disken som vi har her, minnebrikken. that was invented in Israel by M Systems. Det var oppfunnet i Israel av M-Systems. Your instant messaging, which your children use like crazy. Ja. Messenger, for eksempel, ja, MSN og sånne ting. Yeah, the average American, by the way, teenager is now sending 100 messages every day. Ja, den gjennomsnittlige tenåringen i USA, han sender 100 sånne meldinger hver dag. You can either thank or curse Israel Du for kan enten this, takke eller depending on forbanne your Israel for attitude. det. Now, but it's not just this, it's voice over IP, the technology that we all use on Skype, Ikke bare dette, men også voice, altså stemme over IP. Altså invented in Israel. Skype, for eksempel, det er også oppfunnet i Israel. If you use the Microsoft Xbox with the new Kinect, where you can communicate with the game with your hands, Dersom du bruker Microsoft Xbox, den siste versjonen, invented in Israel by PrimeSense. oppfunnet i Israel. If you have a security program on your computer that is an Hvis antivirus, du har et sånt antivirusprogram på din PC, it might have come to you from a company called Norton or McAfee, så har det sannsynligvis kommet fra et selskap som heter Norton eller McAfee. good American names, Gode amerikanske navn. except that the people who wrote the software are named Yoram and Yossi. Bortsett fra at de navnene som skrev software, heter Joram eller Josef. Okay, if you look at
the firewall, which is a very critical piece of Hvis du ser technology, på brannmur, altså det sikkerhetsinstallasjon som finnes i which is ESA. used to protect networks from hackers, Ja, from når bad man bruker for people, å beskytte nettverk, for eksempel. this was developed by Checkpoint. Dette var Okay. utviklet av et selskap som heter Checkpoint. Checkpoint. Today, for example, the mayor of Jerusalem, Nir Barakat, who's the mayor, Ja, ordføreren i Jerusalem. he was the investor in Checkpoint. Han var en investor i Checkpoint. He gave the company, back in 1991, Han $500,000 ga selskapet i 1991 $500,000 as a loan. som et lån. And they agreed to pay back the loan, and he would get 50% of the company. Og de betalte tilbake lånet ved at han fikk 50% av selskapet. The company today is worth $14 billion. I dag er det On selskapet New verdt York. $14 milliarder. So we now have a mayor in Jerusalem who doesn't need a salary. Så vi har nå He en gets $1 every ordfører year. i Jerusalem, han trenger ikke lønn. And this is what is going on today in Israel. For example, and there are stories of miracles too, that we see miracles in front of our Vi eyes, ser mirakler framfor våre øyne, stadig vekk. especially in the medical area. Spesielt innen det medisinske området. Now, have you heard the story of Rewalk yet? Så har du hørt historien om rewalk, altså gå Now, på nytt igjen. If you have a member of your family Hvis du har et who is a familiemedlem paraplegic, God forbid, som er en paraplegic. How do you translate paraplegic? Someone who is in a wheelchair, Paralyzed, can't altså use their lam, legs. hvis du er lam. Hvis du har Not som er lam. quad, not four, Nei, just the lam. legs. Bare lam i føttene. There are millions of people in the world, unfortunately, who can't walk. Det finnes millioner av mennesker i denne verden som ikke kan gå. So there is a company now in Israel called Rewalk, Og det er et selskap i Israel som heter Rewalk, det who betyr have å made gå på nytt an igjen, exoskeleton. som har lagd et kunstig skjelett. It's a piece of equipment which you put Det on er et slags utstyr som du tar på deg, and you walk again. og du går på nytt igjen. A person who, and it's, by the way, it's not $1 million. Det koster ikke $1 million. It's $70,000 today, and the price is I dropping. dag koster det bare $70,000, og prisen går nedover. And just recently, there was a paraplegic who walked with this device the entire length of the London Og Marathon. nylig var det en lam person som gikk i samme distanse som London Marathon, med hjelp av dette utstyret. But it goes on and on. I Men mean, det for bare fortsetter example, og fortsetter. today in Africa, For eksempel, i dag i Afrika, we know that AIDS is the major killer. vet at AIDS er den viktigste dødsårsaken i Afrika. And yet, we now know that circumcision Og vi vet også at omskjæring, will reduce the transmission of AIDS by 80% det or more. reduserer smitten med 80%. And yet, there is no way to take enough doctors Men likevel går det ikke or kan Jewish rabbis ikke ta nok leger eller jødiske to rabbinere circumcise all the men in til Africa. å omskjære alle mannfolkene i Afrika. It doesn't work. Det vil ikke fungere. But there is a new Israeli company Men det finnes et nytt israelsk selskap who's made a little ring, som har lagd en liten ring. which you put, it's not so little, it's good size. Det er god størrelse. And this ring, Og denne ringen, in 6 i days, løpet av 6 dager, no blood, ingen blod, no surgery, ingen kirurgi, you are circumcised. men da er du omskåret. And this is now being bought by millions, in millions of quantity by African Og countries dette to kjøpes stop inn millioner AIDS. av afrikanske land nå, altså av ulike afrikanske land, for å stanse AIDS. Now, you look at what happened in Haiti, Du har sett hva som skjedde i in Haiti, Haiti, when the earthquake, terrible earthquake happened. da det forferdelige jordskjelvet kom. There were primarily 2 countries in the world who rushed in Og det var i hovedsak 2 land som rushet inn to save lives. for å berge liv. One was the United States of America, which is right next to Haiti. Ene var USA, som ligger helt nært inntil Haiti. But the second most important country was Men det Israel, nest viktigste landet who var sent Israel, 300 people som sendte 300 mennesker, who had their hospital established in Haiti som etablerte even et sykehus 2 i weeks Haiti before the United States was up and running. 2 uker før USA var oppe og gå med Now, sykehuset. you might say, how is it possible Vi spør, hvordan er det mulig that Israel could have 300 people there in a hospital before the at U.S.? Israel klarte å ha 300 mennesker i et sykehus der før USA? And the answer is that we like to break rules Og sometimes. svaret when er it's at vi important. liker å bryte regler.
Because our people, they said, well, you need landing permits and you need to do this study and that study. And our people said, no way, we're going in, we're saving lives, Ja. we're setting up a hospital Ja. now. Ja, for våre folk de sier bare at vi kan ikke vente på tillatelse, vi bare går inn og vi berger liv. So, but it's not just in the medical area. Men det er ikke bare på det medisinske området. It's in the area of environment and saving the planet from Men også pollution. i miljøteknologi, når det gjelder å redde planeten vår. So, for example, today, For and, eksempel i and dag, it's hard for you to understand this in Norway, where you are blessed with abundant water. det er kanskje vanskelig for dere å forstå her i Norge som er velsignet med så mye vann. But there are many countries of the world where they don't have water for drinking, Men det finnes masse land omkring i verden der de har ikke drikkevann. and children die in the millions from drinking polluted water. Og barn dør i milliontalls av å drikke forgifta og skittent drikkevann. And today, Israel leads the world in water Og technology. i dag så er Israel verdensleder i vannteknologi. Whether it's systems that will take polluted water and turn it into clean drinking water, De har systemer som kan ta skittent forgifta vann og rense det, omdanne det til rent drikkevann. a system that, for example, looks like a water cooler that sits in the middle of an African village and takes moisture from the air, Ja. powered by solar energy, Vi har også and gives you every day 100 clean liters of drinking Ja, water. det har altså solcellebaserte systemer som fanger opp fuktigheten fra lufta og gir 100 liter friskt drikkevann. Or it's the fact that we are drinking now from Israel at the end of next year, a majority of our drinking water from the sea. Mesteparten av vårt drikkevann kommer faktisk fra Middelhavet. And the fact that we've invented drip irrigation, Men vi har også oppfunnet dråpesystemet. where Altså instead of dråpevanning. just going, Så i stedet for å bare sløse med vann, så fordeles vannet ut i dråper. so that you can grow plants and food in countries which don't have water, Du kan that are dyrke- deserts. Du kan dyrke grønnsaker i ørken om det så er. There are even new products that are simple pieces of plastic that have been designed to sit in a desert area next to a plant, Produkter av plast som en gang and they take the dew that God gives in the atmosphere and puts that dew Og on den the tar plant den so that duggen it som can grow. finnes i atmosfæren, og får den ned til planten så at de kan vokse. So when someone talks about boycotting Israel, Så når noen snakker om å boikotte Israel, so are they talking about stopping us from solving AIDS, så da vi snakker egentlig om å stanse oss fra å løse or AIDS, stopping us from making people walk again, eller stanse oss fra å hjelpe folk til lamme folk til å gå, or stopping us from creating drinking water? What are they eller talking stoppe oss fra about? å produsere drikkevann, hva er det du snakker om? There is a spectacular article which you should read Det finnes en spektakulær artikkel som in dere a bør lese. website called Israel21c.org. Ja, det er et neste som heter .org. Israel21c.org. And it's called 65 Ways That Israel is Saving the Planet, Og det heter 65 måter som Israel berger planeten. which is just a small sample of so many of these Og stories det er bare et lite eksempel av så uendelig mange historier that you'll never see in the Norwegian press, som du aldri leser om i den norske pressen. or you'll never see them in the US Og du press, vil heller ikke lese om den i den or you won't amerikanske see pressen. them in the German or the Japanese press because the press isn't Og interested du ser det in heller ikke i these den tyske eller stories. japanske pressen, for pressen er ikke interessert i denne type historier. The press wants to talk about the conflict, Men pressen ønsker bare å snakke om konflikten. but it's our job Men det er vår jobb to focus them on these å stories fokusere dem på denne type historier. so they can see that there is a reality behind Israel, Så at de kan se at that det er is not realitet just a bak conflict, Israel. Det er ikke bare en konflikt. that it's about a people who have come home Det handler om et folk som har kommet hjem after 2,000 years of exile etter 2000 års eksil, in a fulfillment of biblical prophecy, og som oppfyller Bibels profesi, and who are now working together with its friends to save the planet. og som nå jobber sammen med sine venner for å berge planeten. And so the work that you do is just so valuable. Så det arbeidet som To dere gjør, us. er så verdifullt for oss. I'd like to share some other stories with you Jeg vil også dele noen andre historier med deg about our people. om vårt folk. And one of the questions which needs to be asked, Og et av de spørsmålene som man trenger å stille, I don't have time for all these slides, you'll excuse me, alle de her slidene, is why
has this happened in Israel? Hvorfor har dette her skjedd i Israel? Why has there been this tremendous growth of innovation technologies Hvorfor har det vært en sånn fenomenal vekst av and of innovasjon new og teknologi, companies nye selskap, and of things that are happening that will really change all of our lives? og ting som skjer som virkelig forandrer våre liv? And the answer relates primarily to our attitude towards risk. Jeg vil si at svaret ligger i vår holdning i forhold til risiko. Because in many parts of the world, risk is a very bad word. What we call a four-letter word. Mange plasser i verden så er risiko en fæl ting. Vi har det uttrykket. It's a curse word. Ja, det er Bad som et word. banneord. Det er som et banneord, altså risiko. Risk is bad. Ja, risiko er fælt. Except that in Israel we have no choice. Det er at i Israel så har ikke vi noe valg. We live with existential risk. Vi lever med en eksistensiell risiko hele tiden. We wake up every morning Vi våkner opp hver morgen and listen to a president madman in Tehran og lytter til president Galning i Teheran, who says he's going to wipe us out. som sier at han skal viske oss ut fra kartet. But he doesn't just talk, Men han snakker ikke bare. he's working to get the means to do so. Han jobber for å få midlene til å gjøre dette. And while there are many great leaders who are trying to stop him, such as the President of the United States, Og selv thank God, det er mange store ledere som takker ut for president Obama som we jobber are, stoppet. we are still afraid that he might succeed. Så jeg er fortsatt redd for at Irans president skal lykkes. And yet, even with that great risk, Og selv med denne risikoen hengende over oss, we don't stop creating. så stopper ikke vi opp å skape. It's not about the fact that you have risk. Risk is part of life. Altså risiko, det er en del av vårt liv. But it's how do you respond to Så, it? men utfordringen er, hvordan responderer du på And det? what we do is we build companies. We Og det- create things. Det vi gjør, vi starter selskap, vi skaper ting. And if you look at Jewish history, Og hvis du ser på jødisk historie, this has been the way it's always been. dette er den måten vi alltid har gjort det på. There is a joke in the Jewish people about how do you define Det finnes et vits. a Jewish holiday. Det finnes et vits blant jødene om hvordan definerer du en jødisk ferie. They tried to kill us. De prøver å drepe oss, They did not de succeed. lyktes ikke. Now let's eat. Nå skal vi spise. And what this joke tells you Men det denne vitsen forteller, is that whether it was Pharaoh, the Pharaoh in the time of uansett om det Egypt, var farao i Egypt, or the Romans, eller romerne, or the Inquisition, eller inkvisisjon, or it was Hitler, eller Hitler, they tried to destroy us, de prøvde å ødelegge oss, but they did not men succeed. det lyktes ikke. And we are still here Men vi- creating all of this miracles Men vi er fortsatt her og opplever disse miraklene, together with our friends. sammen med våre venner. In Israel, I Israel, everybody who lives there has stories alle som bor der har sine egne historier about their friends and their family om venner og familie who the worst things have happened to. som har opplevd det aller verst tenkelige. And there is nobody in Israel Og det finnes ingen i Israel who doesn't have this experience in their family. som ikke har den type erfaring i sin And it's familie. not just the experience of the Holocaust Vi snakker ikke bare om erfaringer fra or the holocaust, experience of the losses in wars, eller at tap or og terror, skjære i krig, but eller terror, it's part of our lives. men det er en del av våre liv. And I will tell you one or two stories now, and not to tell you what happened, but to tell you how the families responded. For å fortelle, så mer handler om hvordan disse familiene har respondert til det som har skjedd. So, my son Moshe, or Momo, Min sønn Moshe, his nickname is Momo, Momo, has been, when he was a 16-year-old, he was a volunteer for Magen David Adom, which is the Israeli ja. version Da han of var the Red 16 år, så Cross. var han frivillig i det som tilsvarer Israels Røde Kors, som Røde Davidstjerne. And one night, this was in 2000 and I think it was 4 or 5, I can't remember Og exactly. 2004 eller 2005, During eller the sånn, Intifada, under intifadaen, we heard a loud bomb go off in så our hørte vi house. en stor bombe som gikk av. And I live in Jerusalem, and I heard many bombs. Og jeg bor i Jerusalem, jeg har hørt mange bomber. And what you do is there's almost a routine that you go through. Og det blir nesten en rutine etter hvert. The first thing is you listen to
to hear if there are ambulances. Første du gjør, at du lytter for å høre om det noen ambulanse som kommer. And then if you hear the ambulances, you know it was a bomb. Og hvis du hører ambulanse, da skjønner du at det var en bombe. And the next thing you do is you then take your cell phone Neste du gjør, det at du tar opp mobiltelefonen din, and you start calling your children og så ringer du til barna dine. to make sure that everybody's okay. For å forsikre deg om at alle har det bra. And you start from the youngest up to the Og du oldest. starter gjerne med den yngste, og så ringer du opp til den eldste. And so my daughter was okay, Så Nina. min datter hadde det bra. My son Itamar was okay. Min sønn Itamar, han var ok. My son son Yossi was okay. Min sønn Josi var ok. And Momo I could not find. Men jeg fikk ikke tak i Momo. No answer. Han tok ikke telefonen. And at which point I start to get worried. Og da begynte jeg å bli bekymret. I go out of the house and go towards the bomb. Jeg gikk ut av huset, jeg forlot huset og gikk i retningen der bomba gikk av. And when I got close to the street, this was I live in the German colony of Jerusalem. This Jeg is bor i den Emek Raphaim. tyske kolonien i Jerusalem. I saw my son, Og da så jeg sønnen min. who was wearing a white T-shirt Hadde på seg en hvit t-skjorte, filled with blood. fylt med blod. And I was ready to collapse and to faint Jeg holdt på å because I thought kollapse. something had happened to him. Jeg tenkte, har noe skjedd med han nå? And I went and I grabbed him and I said, "Son, are you okay?" Og jeg gikk til han og tok tak i han og spurte, gutt, har du det bra? And he said, "I'm fine. I was helping." Og han sa, jeg har det bra, jeg har vært og hjulpet til. Because he was one block away from the bomb Han var bare ett kvartal unna da bomba gikk av, when it went off. da den gikk av. And again, he had been trained as a volunteer for the Red Cross, Og han or har the blitt Red Star. trenet opp som en frivillig av det røde Davids stjerne. So as soon as it went off, he ran to go help Så med en gang bomba gikk av, evacuate så sprang people han from til the site. for å hjelpe mennesker og evakuere folk fra. And that's why he had blood on his. Det var derfor han Sure. hadde blod på skjorta si. So we went home So and we curled up with the dog. Og vi And I was very satt oss sammen upset med Gud. about why we have to live that way. Jeg var så With my opprørt over 16-year-old at hvorfor måtte vi has to oppleve take det her? people who've been blown up in a bomb. Og hvorfor min 16 år gamle gutt måtte feire og ta unna mennesker som var blitt blåst i filler av bomber. But what was bad got much worse in a few hours later. Men det som var ille ble mye verre i løpet av noen få timer. Because we got a call that told us that a friend of ours For vi fikk en telefon som sa at en venn av oss, named Dr. David Applebaum, som heter Dr. David Applebaum, who was an emergency medical doctor som var en akuttdoktor, and was responsible for always being the first person on the scene of every one of these han bombs. var alltid den første mann på åstedet etter en bombe hadde gått av. He had been asked by the medical center at Ground Zero in New York Han hadde blitt invitert av det medisinske senteret Ground Zero i New York to go and help them with software which he had built to help triage terror victims. og hjelpe dem med software, altså dataprogram, for å hjelpe terroroffer. And he said, "No, I can't because my daughter's getting married." Og han sa, jeg kan ikke dessverre, for min datter skal gifte seg. But they convinced him that he would be back in time for the marriage. Men de overtalte han om at han skulle være tilbake i And tidspunktet so he til went bryllupet. to Ground Zero. So they He, wrote the he Ground gave Zero. them this software and then he flew back to Hjalp dem med denne Jerusalem. softwaren, og så fløy han tilbake til Jerusalem. He came straight from the airport Kom to rett fra his flyplassen, home. hjem til sitt And hjem. he took his daughter Nava, who was going to be married the next day, Tok han datteren sin Nada, som skulle giftes dagen etterpå. and said, "Nava, we must have a father-daughter talk Also- at the cafe." Nå må vi ta oss en far- og datterprat på en kafé. And David and Nava were walking into Cafe Hillel Og David og Nada gikk inn i denne kaféen when the bomb went off, da bomba gikk av. and the two of them were killed. Og begge to ble drept. And so the next day, Så dagen etterpå, instead of going to the wedding, i stedet for å gå i bryllupet hennes, we all went to the funeral. så gikk vi i begravelsen deres. And we've all been to very, very horrible funerals in this country, Og vi har vært med på grusomme begravelser, but there was never a funeral like this. men vi har aldri vært i en begravelse som denne. And you would think that as a result of this tragedy, Og man skulle tro at som et resultat av en sånn tragedie, it would destroy the family beyond repair, så vil familien bli ødelagt fullstendig, og that it would destroy the community, at det vil ødelegge samfunnet, that you basically get so angry at God at du blir så sint på Gud, and say, "How can you do og this?" sier, hvordan kan du gjøre dette? Not just the horror of taking a father and a daughter the night before her Ikke wedding, bare skrekken ved at far og datter ble drept kvelden før bryllupet, but one of the really great heroes of our people. men han var en av vårt folks store helter. So
what's interesting about this story is what happened next. Men det som er interessant med den historien, det er hva som skjedde etterpå. And what happened next is that his family Og det som skjedde etterpå, det var at hans familie became completely united in terms of continuing his work. de forente seg sammen om å fortsette hans arbeid. And his sons all rallied around, he had a series of medical emergency clinics, and they built them more. Han hadde flere sånne akuttklinikker. If sometime you're in Israel, you'll see the Terem Clinic, which was built by David Applebaum. It has now become the biggest acute clinic chain in Israel. Terem-klinikken er nå den største akuttklinikken eller akuttklinikkkjeden i hele And they are Israel. now taking this to countries in Africa to build a model of how to do this, so it's now happening in En Kenya. modell av dette her å bygge nå dette til afrikanske land, blant annet i Kenya. And then the friends of the Applebaum said, we must do something. Og vennene av Applebaum sa, vi må gjøre noe. And so we built special fellowships to bring immediately 20 new doctors from America who would make Aliyah, who would come Der to vi live in tok Israel, noen og 20 amerikanske leger som gjorde Aliyah, altså de flyttet til Israel, so that we would tell our enemies så at vi kan fortelle våre fiender, that you can take one of our very best, du kan ta en av våre beste, but you can't stop us. men du kan ikke stoppe oss. And so 20 came. Så 20 stykker kom. Where there was one, there were now 20. Der det var bare en, var det nå 20 leger. So the issue is not, can you avoid risk? Så temaet er ikke, kan du unngå risiko? Can you avoid tragedy? Kan du unngå tragedier? Because the answer is unfortunately very obvious. You cannot. For svaret er dessverre nei, du kan ikke det. Tragedy has been with us since the beginning. Tragedier har fulgt oss siden begynnelsen. But the question is, what do you do with it? Men spørsmålet er, hva gjør du med det? How do you respond? Hvordan responderer du? What goes on in your insides? Hva er det som skjer på innsiden av deg? How do you get up the next day and what do you do? Hvordan står du opp morgenen etterpå? Hva gjør du da? And so this is the spirit that has always infused our people Og det er denne ånden som alltid har fyrt opp vårt folk, and our country og vårt land, and our friends. og våre venner. Because no matter what people are saying For uansett hva folk sier, and what kind of lies they're telling about us, og hvilke løgner de forteller om oss, the reality is far too strong. så er realiteten alt for sterk. And if you look at the beauty that is Israeli society today, Og hvis du ser på skjønnheten i det israelske samfunnet i dag, and you look at our role in the world, og du ser på vår rolle i verden, it's these lies simply can't stop us. disse løgnene kan bare ikke stoppe oss. And the truth will come out. Og sannheten vil komme ut. But we as a group of friends Men vi who are som united venner, in support of this miracle in our times som står sammen om å støtte dette miraklet i vår must tid, learn to tell the stories of the miracle. vi må lære oss å fortelle historien om disse We miraklene. must not fight on the battleground that our enemies have chosen for us. Vi må ikke slåss på det stridsfeltet som vår fiende har valgt for oss. We must take the argument to a different level, Vi må ta argumentene til et annet nivå, to talk about what is good, og snakke om hva som er godt, what is right, hva som er riktig, what is beautiful, hva som er vakkert, what is positive, hva som er positivt, and not be caught up og ikke bli fanget in the negative cycle of conflict i and den negative violence. sirkelen av konflikter. Because this is the way that we truly win. For det er på denne måten vi kan And vinne we seier. honor the memory of those who have paid the most Og serious price. det er sånn vi ærer minnet av de som har betalt den høyeste prisen. So again, I want to again thank you for very much for Så vi- having me Takk here dere tonight. for at dere ville ha meg her i kveld. It's a great honor. Det er en stor ære. I would be happy to answer your questions. I Jeg er hope to come lykkelig back for soon å again svare på spørsmål og håper jeg kan komme tilbake en annen gang. to Oslo. Thank Til you very Oslo. much. Takk skal dere ha. But that's the beauty of our country, is that we can be critical and no one Men det- comes at night to take you away Men and det er put som you er in skjønnheten jail at med vårt land, her kan vi or være shoots kritiske. you or Og ingen shuts kom- you up. Men ingen kommer å skyte deg, ingen kommer å fengsle deg for å være kritisk. So we have many problems. Vi har For- mange problemer. And among our problems are that there still are parts of our population who are not wealthy. Poverty is an issue. Og vi har fortsatt del av vår befolkning som lever i fattigdom. And in particular, there are two groups Og spesielt to grupper who have an oversized role in this poverty story. ja, som tar en stor plass i denne fattigdomshistorien. One are the Orthodox, ultra-Orthodox Jews Det ene er de ultraortodokse jødene who have
6, 8, 10 children Som per har family, thank God. 8-10 barn per familie. Danke Gott. Ja, takk for det. And the other group are Arab Israelis. Og den andre gruppen, det israelske arabere. And there are reasons for both of these groups being more represented in poverty. Og det finnes flere av årsakene at disse to gruppene overrepresentert blant One is fattige. that the ultra-Orthodox, for example, in many of their schools, they don't learn mathematics or science or the, En grunn at mange av de ultraortodokse barna der I skolen, de lærer ikke matematikk eller vitenskap. and that the Arabs, for example, don't serve in the army, which serves as a great training ground for many of these jobs in Og Israel. araberne, de går ikke inn I militæret, og militæret en veldig stor arena der, altså for karrieremuligheter. But work is going on to improve the situation in both of these sectors. Men vi jobber for å forbedre situasjonen til begge disse grupper. So that today thousands and thousands of ultra-Orthodox are now getting this education which they so badly need. Ja, så nå det tusenvis av ultraortodokse som nå får denne utdanningen som de så sårt trenger. And Arab students are increasing very, very dramatically at places like the Technion, which is Israel's MIT or Trondheim. Arabiske studenter kommer mer og mer inn på israelsk universitet. There is a high cost of living in Israel. Men det veldig dyrt å leve. Det høye levekostnader I Israel. Although after I've seen the prices in Oslo, I think that I don't think it's so high anymore. Men etter det har vært I Oslo, så synes jeg ikke lenger det så dyrt I Israel. But we had a series of protests Vi har hatt en serie about a protester. year and a half ago during the summer, Sommeren for 1,5 år siden. which started over cottage cheese. Det var protester som startet med rundt cottage cheese. Because if many of you have been to Israel and stayed in a hotel, you were served what's called an Israeli breakfast, which is this lavish buffet with hundreds of different dishes. Ja, og bodd på israelske hoteller og That is a marketing lie. It's not an Israeli breakfast. Ja, It's a hotel Ja, breakfast. det ikke israelsk frokost, det hotellfrokost. The Israeli breakfast, the classic Israeli breakfast, is a little cottage cheese, Den klassiske israelske frokosten, det litt cottage cheese, tomato, cucumber, tomat, agurk and brot. og brød. Okay, that's it. So when the cottage cheese got to be very expensive, Så da cottage cheesen steg I pris, it was like 12 kroner for a little tin this size. 12 kroner for en sånn bitteliten boks. Okay, all of a sudden people said, "Genug, enough." Plutselig sa folk, nei, nå det nok. Okay, not happening. And so on Facebook, Så på Facebook, and Israelis love Facebook, ja, israelerne veldig glad I Facebook. they said, "Let's boycott inside Israel the cottage cheese." Da sa de, la oss boykotte cottage cheese. Especially they got angry when they found out that the same cottage cheese for 12 kroner was selling in Europe by the same Israeli company for 6 kroner. Ja, og når de fant ut at samme cottage cheese ble solgt I Europa for 6 kroner, så ble folk rasende. So they started a protest, and guess what? Så de It startet worked. protest, og gjett hva, det fungerte. And they brought the price down to 6 kroner. Og de fikk presset prisen ned til 6 kroner. It works. Now there were 400,000 people in the street of Tel Aviv for these protests. 400,000 mennesker var på gatene I Tel Aviv under disse protestene. That is 5% of the total population. Det faktisk 5% av hele befolkningen. It one protest. De ville protestere. I don't know of another country that has had a peaceful protest with 400,000 people in a long time. Hvilke andre land som ville ha hatt en fredfull demonstrasjon med så mange mennesker? And while someone might say, "Look, you have problems," Og noen vil kanskje si, se, dere har problemer. I'd say, "Look at how beautiful our democracy Jeg vil is." heller si, se hvor vakkert vår demokrati Okay, because people listen and the government changed. Fordi folk lytter, og regjeringen And so forandrer the ting. government actually improved social benefits, raised taxes, something I don't like, but I accept the will of the people. Ja, så regjeringen økte skattene, det liker ikke jeg da, men de gjorde det for å kunne gi mer velferd. And again, it's a question of how you see this reality. Det spørsmål om hvordan du ser denne realiteten. And so while we certainly have problems, I find that what's exciting about being an Israeli Det sanne problemet, men det mest spennende med å være en israeler, is that we embrace them. det at vi omfavner problemer. We argue, Vi argumenterer, we fight, vi slåss, and then we work. og så jobber vi. And so this kind of
of problems I think are a natural part of any society, Så denne type problemer mener jeg er naturlig i ethvert samfunn. especially a society like Israel, which is so diverse. Spesielt i et samfunn som Israel, som er så forskjellig. And for example, I want to share something with you. Many of you might think that Israel is monolithic. Mange av dere tror at Israel er monolittisk. Is, for example, a white country. Et hvitt land. Not true. Nei, det er ikke sant. Today, 80% of Israel is Jewish, 20% is not Jewish. Israel, I dag så er 80% av israelerne jøder, resten ikke jøder. It's actually 75% Jewish, 5% Ja, 75% halfway, jøder, and about 20% 5% not. halvveis og 20% ikke But jøder. anyway, it's in that range. Okay. But within the Jews, Men blant jødene, the majority of the Jews in Israel Majoritet- are from Africa and Asia. majoriteten av jødene i Israel er enten fra Afrika eller Asia. We are not a white people. Vi er ikke et hvitt folk. We have hundreds of thousands of Jews from Morocco, Vi har hundretusener av jøder fra Marokko, from Yemen, fra Yemen, from Iran, fra Iran, from Iraq, fra Iran, even from India. til og med fra We can India. get good Indian food now in Israel. Kan få god indisk mat i Israel. Not just in Oslo. Ikke bare i Oslo. We have 100,000 Jews from Bukhara, Vi har 100.000 jøder fra Bukhara. 100,000 from the Kafkaz, from near Baku, 100.000 fra Azerbaijan. nær Baku. Baku, yeah. We have Jews from Georgia, but they're not from Atlanta. Vi har jøder fra Georgia, men ikke fra Georgia, Atlanta. Not from Atlanta. Nei. And so this diversity Så is denne- our strength. Denne Because ulikheten er vår styrke. if you look at the Israeli society, Så se på det it israelske has samfunnet. huge diversity, both ethnically, Så det er stor etnisk diversitet color, i ulike farger, religious observance, i religiøs tilhørighet, political ideas. politiske ideer. Okay, it's just a hugely diverse society, and this is a source of pride. Det er et veldig diversifisert samfunn, og det er noe som vi er stolt av. So it would be surprising to me if you brought back the Jews after 2,000 years of exile Jeg ville jo vært forundret hvis det at du brakte tilbake jøder etter from 2000 over år, 100 different countries on the planet, 100 forskjellige land på denne planeten, and there were no problems. og så var det ingen problemer. And the question again is not, do you have problems, Spørsmålet er ikke, har du problemer? but what are you doing Men about spørsmålet them? er, hva gjør du med dem? And on that level, I feel very comfortable about this. Så på det nivået føler jeg meg veldig komfortabel med situasjonen. The Russian Jews, they're having their own newspaper in Russia. They're having their own newspaper in Russia. They have their own Jeg tror du television. tar det på norsk. And they have, Skal vi ta det på norsk? okay. Russiske jøder har sine egne aviser på russisk, de har sin egen TV. Alle menyene er på russisk, og du kjøper dem i en butikk som sier spasiba. Spasiba. He said that all the Russians have their own newspapers, Right. own television, own menus, and Right. you go to a shop, they say spasiba. That's right. I think it's, we are hugely benefited by the Russian immigration. Jeg vil si, vi har stor nytte av den russiske immigrasjonen. I am a very close friend of a true hero of the Jewish people named Natan Sharansky. Jeg er en stor venn av en kjent russisk jøde, Natan Sharansky. He was a fighter for freedom Han var en frihetskjempe. who stood up against the evil Han stod opp mot ondskapen that was the Soviet system. som var i sovjetsystemet. And the fact that we got 1 million Russians who came to our country Og det faktum at vi fikk 1 million russiske jøder with til all vårt land, of their skills, whether it was concert pianists and med violinists, all deres kunnskap, enten det var computer programmers, musikere, pianospillere, fiolin, Doctors, doktorer, researchers in science, forskere, vitenskapsmenn, and even Jewish gymnasts. til og med jødiske gymnaster. Okay, this was a great blessing for our country. Dette var en stor velsignelse for vårt land. Now, they are very proud of their Russianness, De er veldig stolte over at de er russisk. and they have, like many immigrants, built a culture, Og så mange immigranter har de bygd en egen kultur, but that culture quickly becomes part of the whole. men den kulturen blir raskt en del av det store hele. And if you look today, you know,
the first generation of Russians, their names were Ivan Og dersom du ser det første generasjon russere or heter Stas kanskje Ivan eller or Boris. Boris, typisk And today russere. their names are Yakov, I dag heter det you know, Jakob, Tomer, and Tal. Tal, Okay, I mean, in typiske other words, jødiske navn. they've taken modern Hebrew De names. har tatt moderne hebraiske navn, They are serving in the army, de avtjener verneplikten, and they are simply a huge part of our society. og det er en stor og viktig del av vårt samfunn. Today, they're about, they're over 15% of the Jewish I population. dag består det av over 15% av det jødiske befolkningen. When I was young, I met a woman named Sherry, Da jeg var ung, da møtte jeg en dame som heter Sherry, who, like me, I didn't grow up in a particularly traditional Jewish family. I grew up in a what's called an assimilated family. Jeg vokste opp hos en assimilert jødisk familie. Vi var ikke tradisjonell jødisk. And only later in my life did I learn about my Jewish background and Jewish Det var heritage. først senere i mitt liv at jeg lærte å kjenne min jødiske bakgrunn. I was born in America, and I came to Israel as a visitor, and then I Født became i USA, jeg kom til Israel som en turist. engaged. It began to speak to me, the history and the culture Ja, historia og kulturen begynte å tale til meg, and the identity. og identiteten. And when I met Sherry, she was a flower child, Og da jeg møtte Sherry, så var hun en... term from the 60s. Ja, hun var 60-tall, så var flower, altså... A poet, blomsterbarn. okay, most beautiful, just physically gorgeous, Og and fysisk vakker. just had this aura of kindness and goodness and happiness about her. Hadde en godhet rundt henne, og godhet og lykke. She was the friend of my wife, and she was on the way to India Hun var en venn av min kone, og From- var da på vei from- til India, from America. fra USA. And she looked at the map and said, "I'll stop off and visit you guys in Og så på Israel." kortet, jeg vil stoppe og besøke dere i Israel. And she got to Israel, Hun kom til Israel, and she never left. men hun forlot aldri. Okay, she ended up meeting a wonderful guy named Seth, Hun møtte en vidunderlig mann som heter Seth, who became a rabbi. som ble rabbi, They both became traditionally observant, og de ble tradisjonelle jøder. and they raised 4 beautiful children. De fikk 4 vakre barn. And they went to live in a village near, I don't like the term settlement because I think it's wrong. It's a village. Ja, de bodde i en landsby, altså det man kaller bosetting. Jeg liker ikke det uttrykket bosetting, men en liten landsby. Near Jerusalem called Tekoa, Nært Jerusalem som heter Tekoa. which is a village where the prophet Amos used Det er en landsby der prophesy. profeten Amos brukte å profetere. And her oldest son, Koby, Hennes eldste sønn, Koby, was 13 years old, han var 13 år gammel, had just had his bar mitzvah. hadde akkurat hatt bar mitzvah. And one day he and his friend Yosef En dag så han og hans venn Josef, decided to go for to leave school, de just bestemte seg play for- hooky. Ja, How do you, de skulle skulke skolen en dag. and to go for a hike in the valley Og nearby. så gikk de en tur ut i dalen ved siden av. And at 6 o'clock in the afternoon, Klokka 6 på ettermiddagen, Sherry began to worry that her son hadn't come home from da school, ble Sherry litt bekymret over at hennes sønn ikke var kommet hjem and they fra sent skolen. out people from the village to search for De him. sendte ut folk fra landsbyen for å lete etter ham. And finally, at midnight, Og ved midnatt, they found Koby and da Yosef fant de Koby og Josef in a cave i ei hule, where their skulls had been crushed with rocks. der deres hode hadde blitt knust av steiner. And I remember getting a call Og jeg husker jeg fikk en telefon. that invited me to this funeral. De inviterte meg til begravelsen deres, And there was my friend Sherry, og der var min venninne Sherry, beautiful flower child Sherry, vakkert blomsterbarn Sherry, throwing herself on the casket som kastet seg selv ned på kista of her 13-year-old til son who had hennes been killed. 13-årige sønn. Now, again, this should be the end, right? This kind of thing, when you lose a Når child, du mister et barn på en sånn her måte, and not just lose a child, but he was so badly ikke bare mister et barn, disfigured men han var så that they maltraktert. wouldn't let her see his face De afterwards. tillot ikke hun å få se. It was such, and by the way, the murderers have never been found De har aldri funnet morderne heller. to this day. But Seth and Sherry Men Seth og Sherry,
picked up and said, okay, we must do something De fant ut at vi må gjøre noe. for not just ourselves, Ikke bare for oss selv, but for every other Israeli men for alle andre israelere who has lost someone in the terror. som har mistet noen i terror. So they built a foundation Så de lagde en foundation, en organisasjon, called the Koby Mandell Foundation in Koby's honor, som de kalte for Koby-organisasjonen. De oppkalte den etter ham. which to this day organizes summer camp Og til denne dag så organiserer de sommerleirer for hundreds of families for hundrevis av familier. where the children have lost their brothers and Der sisters barna har or mistet mothers deres brødre eller søstre eller in this mødre terror. i terror. Because they find that these children, when they come together, For de fant ut at når disse barna kommer sammen, can release and feel normal. da kan de føle seg normale. And it turns out that this is a problem that goes beyond the terror. Today, thank God, Og dette er noe the som number går of forbi kids who are suitable for this summer camp from terror is dropping. Og heldigvis, det antallet barn som denne type leir vil passe for, det But går there are heldigvis ned. still parents who die in a car crash, Men det er God fortsatt forbid, foreldre som dør i bilulykke, or because of a brother who dies of cancer. eller en bror som dør av kreft. And so these children today are together with the terror Så victims disse in barna this kommer camp, nå sammen med terroroffere. with hundreds of children. Hundrevis av barn. And she's written a book called The Blessing of a Broken Heart, Og hun har skrevet en bok som heter Velsignelsen i et which is knust an hjerte. unbelievable book that basically tells Som er utrolig bra. how do you find Og forteller, meaning hvordan skal du finne mening in this terrible tragedy. i denne forferdelige tragedien? And I just look at them and I say, here are people Og tenker, who her er have mennesker taken the worst that life can throw at som you har tatt det verste som livet kan gi dem. and have turned it into something we call in Hebrew Kiddush Hashem, Og det er ventet til noe vi kaller på which hebraisk means Kiddush Hashem, sanctification of God's name. som betyr en forherligelse av Guds navn. That somehow you take the worst Du tar det verste, and you turn it into the very best. og du gjør det til det beste. And where this comes from, I don't know. Hvor dette kommer fra, det vet jeg ikke. I hope that I am never challenged that way. Jeg håper at jeg aldri I får hope den none of us utfordringen. are ever Jeg håper challenged at that ingen way. av oss får den utfordringen. But it is simply part of who we are. Men dette er en del av hvem vi er. And this is the stories that we carry with us Og dette er en del av historien som vi bærer med oss forever. for alltid. And it's the ability to say, let's eat, Og det er muligheten til å kunne si, la oss let's spise, celebrate, la oss feire, l'chaim, to life. We la say heim til livet. Vi sier skål til livet. is because it's about life. It's about, and that is the best way to defeat our enemies. Og det beste måten vi kan beseire våre fiender på. Og hva var reaksjonene hvis du har fått? Look, I think that the boycott can be engaged, met on the battlefield, and defeated. Okay? I think that the boycott is absurd, and we simply have to make it absurd. Ja. Vi må bare vise folk at boikotten er absurd. Because, for example, what you have to tell these, excuse me, idiots Det du who må are talking fortelle about the disse, boycott, unnskyld meg, idiotene Okay. som snakker om boikott. is okay, you're serious about the boycott? Hvis du vil være seriøs med boikott, Take your computer and smash it. så ta PC-en din og knus den. Destroy your cell phone. Kast mobiltelefonen din. Never hook up to the internet. Aldri koble deg opp på internett mer. Okay, do not ever use Facebook. Aldri bruk Facebook. Don't use Google. Ikke bruk Google. Okay, do not take a pill from a generic drug company because Israel leads that. Og ikke ta noen piller fra Don't use instant messaging. Ikke bruk messaging, altså teksting. Don't use an Xbox. Ikke bruk Xbox. Go live in a cave Gå og lev i en grotte. and watch how they respond. Og se hvordan de da responderer. And they can't. Det kan Because de ikke. what happens is that they continue to use lies De fortsetter å to bruke call løgner. Israel apartheid Og kalle Israel for apartheid. when we are the indigenous people. Når vi er det opprinnelige folket, Okay, that we are Afro-Asian. vi er afroasiater. We are not white. Vi er ikke hvite. How can we be apartheid if we're not white? Hvordan kan vi komme apartheid når ikke vi er hvite? It doesn't make any sense. The whole thing is Det er crazy. helt ulogisk, det er galt. And our problem is that we are timid. Vårt problem er at vi er, hva skal vi si,
is that we worry about what we're going to say and how we're going to argue. And it's just, we've got to make these people look as ridiculous as they Vi må heller are. bare få disse menneskene til å se så dåraktige ut som det Because they de are er. against progress on mankind. They're against For imot saving the fremskritt, planet, imot å redde against planeten, desalination and working with water imot å and lage agriculture friskt vann and og feeding the planet. og føde And if they planeten. want to make that case, let them make the Og case. hvis vi vil ha det sånn, så la de få... But I'm asking you, what have any of these boycott supporters ever done to help the planet? Ja, men hva har disse Show me one aktivistene gjort for å berge planeten? Show me one drug. Vis meg en medisin, vis Show meg me en one oppfinnelse. invention, anything that helps people. Som kan være til hjelp for folk. Så Okay, disse and when they are folkene- willing to meet us on that Hvis de battleground, er villige til å møtes på det, then I am willing to take them seriously. And that's not about to happen. happen. So that's what I would urge you. Det vil si.